kjærligheten i lovsangen i dag. Ja, du kunne ikke være uten å kjenne den. Det var liksom sånn fantastisk. Ja, du, nå det kjempelenge siden jeg har preket på Credo-kirken, så jeg ble nesten litt nervøs. Fordi jo, jeg vet ikke hvor lenge siden det er, mange, mange måneder. Men det skal sikkert gå bra det her. Fordi jeg fikk jo et løfte av Herren i 2015, like etter jeg ble fri, at Tanja, jeg skal alltid, alltid, alltid være med deg. Kommer aldri, aldri, aldri til å svikte deg når du gjør det som jeg ber deg om. Og det var så kraftfulle ord at de bare sitter altså. Så når jeg kjenner meg litt sånn, så bare, Herre, du sa det. Du sa det. Jeg lener meg mot det her. Ja, jeg skal snakke om litt det som jeg er i dag. Jeg har ikke vært i det ganske lenge, men det er jo noe nytt, ikke sant? Merker du det? Ja. Du kjenner, sant, at det er noe som på innsiden som holder på å våkne opp. Det er noe her. Og det er ikke noe som du kan produsere, men det er noe som Gud holder på med. Iblant oss, i menigheten. Ikke sant? Vi hadde en konferanse her i februar, og da bare i forberedelsen så snakket vi om en menighet som reiser seg. Det høres kanskje rart ut, men hvordan kan du reise deg? Nei, det handler faktisk om at troen din vokser. At du velger å reise meg. Jeg velger å tro på det du har sagt, og jeg velger å gjøre det som du ber meg om. Reise meg. Og i Jesaja 43, 19 så står det, se, jeg gjør noe nytt. Det er i meg, og det er i deg. Ikke tenk at det ikke gjelder deg. Uansett hvilken situasjon du er i, så gjelder det deg. Du må bare gripe det, og begynne å tro på det. Nå spirer det fram, merker dere det ikke? Ja, jeg legger vei i ørkenen og elver i ødemarken. Vi kan kjennes ut som vi er i ødemarken og ørken noen ganger. Men Gud har lovd å legge veier der. Så vi ser veien. Guds løfter er enorme. De er overveldende. Og de er store. Hvordan få tak på alle de løftene vi leser om her? Hvordan få tak på de? Da mener jeg ikke lese de som du leser en vanlig bok. Men jeg mener at du begynner å tro på de. På ordentlig. På ekte. Hvordan? Hvordan skal vi få til det? Har du grunnet på det noen ganger? Det var det som gjorde at jeg fikk mitt gjennombrudd, fordi at jeg sa til Gud, er denne boken sann? I 2015. Da umiddelbart begynte han å åpne ordet for meg. Jeg med sunte Olav satt der. Men da jeg sa den setningen, og den var ikke noe ord, den kom fra mitt innerste dyp, er den sann, så vil jeg vite det. Jeg vil merke det. Jeg vil kjenne det. Jeg roper litt, for jeg er litt ivrig. Du tåler det, sant? Ja, det er bra. Du vet, i Jeremia 29, 11, så står det, for jeg vet hvilke tanker jeg har med dere. Fredstanker, ikke tanker til ulykke, men jeg vil gi dere fremtid og håp. Og du vet at Guds veier for oss er alltid, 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 alltid best. God's ways is always, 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 always best. Når jeg mener noe, så da tar jeg det på engelsk også. Jeg blir ivrig nok, så begynner jeg å be på engelsk. Always, always, always best. Det er sånn.
selv om vi ikke enige i alt. Men hans veier alltid best. Og når det ser ut som på den veien vi går, liksom, ja, dette ser rett ut, men så det helt feil. Du bare kjenner en knugende uro inni deg. Men dette jo rett, Gud. Dette jo veien. Men uroen kommer. Fordi at Guds vei alltid, alltid, alltid best. Og noen ganger så leder han oss med denne uroen noen ganger. Det, altså, han kommer som forsiktig, Tanja, skal du ikke snu den, gå den veien, for det det beste. Åh, takk Jesus. Så det ikke alltid vi liker de svarene Gud gir oss. For vi vet best selv. Vi litt sta folk. Det står masse om sta folk i Bibelen. Har du lest om det? Stivnakkede. Du en sånn? Jeg må si at jeg ganske stivnakket ganske mange ganger. Fordi jeg vet så veldig mye bedre selv. Og det vanskelig noen ganger for Gud å komme inn. Men det jeg har sett, det hvis, hvis jeg bare gir han tid. Hvis han får tid å jobbe med meg, altså over tid, gjennom ordet og bønnen og lovsangen, så endres det av seg selv. Ikke det rart? Altså, noen ganger så kjemper det, men jeg har sett det og oppdaget litt nå i det siste, at det, ja, altså, jeg hadde en ting som jeg, å kjære venner, hvor mange ganger falt jeg i det der? Bare igjen og igjen. Faller jeg, altså, å, så irritert på meg selv. Hvorfor skal jeg falle i det her? Bekjenne for Gud og bekjenne for Olav. Og igjen, sånn der repeat, sant? Oi. Og så hadde liksom taket på det der i 2015, da var liksom, da hadde jeg et sånt gjennombrud på det der, og så bare kom det snikende tilbake. Og bare begynte liksom, og jeg kjente at dette her, det skal jeg bli fri fra. Men jeg kjempet mye, men det var liksom... Men plutselig en dag, så var det borte. Kan du tenke deg? Uten at jeg hadde bedt i tunger i 2 timer den dagen. Jeg bare begynte å merke frukten av «For Gud hører bønn». Og han merket fortvilelsen i livet mitt over den tingen, for den plaget meg. Igjen, og igjen, og igjen. Så han hørte bønnen min. Og det var altså en sånn fred, når jeg bare begynte å kjenne, jeg ble overrasket, for jeg merket noe hadde sluppet taket. Du, det gjelder å være litt utholden. Det ikke sånn du får bønnesvar hver eneste gang. Noen ganger så det bang, får du bønnesvar. Men den regelmessige tiden med Gud og livet vårt med Gud en reise som går litt sent. Hvorfor det, tror du? Fordi han vet hvordan vi skapt. Vi mennesker, vi trenger litt tid på oss. Men når Gud får gjøre noe skikkelig, så det veldig skikkelig. Da liksom der grunnen fast. Da det akkurat som du har fått tak på noe som ingen kan ta fra deg. De kan prøve, men det der og der har jeg kjempet for så lenge at det mitt, så var det mitt. Guds løfter enorme, som jeg sa til dere. Og i 2024 da, nå, så bestemte jeg meg for at jeg skulle ha et sånn nyttårsforsett. Og da kan jeg få opp den plakaten med alle de bibelversene. Det var akkurat som Gud sa til meg, Tanja, nå skal du memorere på et bibelvers hver måned. Og så skal du på en måte kunne de utenatt. Så i desember så kan du 12 bibelvers utenatt. Jeg ingen pugger, sånn som Rebecca, datteren vår, hun så flink å pugge. Jeg ikke pugger. Jeg får ikke til.
Men jeg hørte at det var Gud som bare manet meg. Du trenger å pugge bibelvers, Tanja. Og så sa jeg til Gud at, ok, Gud, da får du si meg hvilke bibelvers jeg skal pugge. For det er, Bibelen er jo full. Det er jo, hallo, så mange vers her. Hvordan skal jeg klare å finne ut hvem jeg skal pugge? Men hver eneste måned, så bare var det akkurat så jeg visste det på forhånd hva som var neste bibelvers. Og denne reisen for meg, å pugge disse bibelversene, og memorere, vi kaller det mer, vet du hva? Det har bare gitt meg så mye. Hvem er det som memorerer bibelvers her? Det var alt for få hender. Jeg håper at når jeg er ferdig med denne preken, så bare bestemmer du deg for at jeg skal memorere bibelvers. Jeg ble inspirert på en pastorkonferanse, der var det en av pastorene som bare hadde memorert bibelvers. Og det var ikke bare bibelvers, det var jo kapitler. Så dette her er jo småtterier, det er jo ingenting, bibelvers. Når du memorerer kapitler, da begynner vi å snakke. Men du vet, ordet er en enorm kraft. Og for at det skal komme inn, så behøver du og jeg tid. Det er ikke gjort sånn. Vi trenger å mates med ordet hele tiden. Og det trenger å gå inn i her. Og så da kommer disse bønnesvarene som vi lengter så inderlig etter. Og de gjennombruddene som vi trenger i livene våre. For vi ønsker å leve sånn som kristne. Vi ønsker å være gode eksempler. Og ikke minst for oss selv. Samvittigheten vår kan dømme oss mange ganger. Ikke sant? For vi kjenner at vi strever med ting. Det er ting som tar sinn og tanker. Og vil stjele tiden vår og dømme oss. Men dette ordet og memorering av ord, wow, det bare, jeg bare merker som frukt også. Jeg skal gi deg tre punkter for å få tak på Guds løfter. Jeg bruker ikke ha punkter, men jeg har noen punkter. Og nummer en er, se deg ikke tilbake. Du vet, du kan bare se på våren hver eneste år, sant? Der kommer det nye spirer og blomster og trær og alt og frukt og grønnsaker og alt. Er det noen som vil ha det der fra i fjor? Det visne, skrukkete eplene, gullrøttene som helst svarte. Vi vil jo ikke ha det. Vi vil jo ha det friske. Og Gud har lovt oss å gi frisk olje og frisk liv hver eneste dag. Det daglige brødet. Men da må vi ikke begynne å gå tilbake og snu oss og bare tenke på, ja, men la meg få det sånn som det var før. Nei, nå er vi i denne tiden. Og du er i denne kirken. Og du er i denne tiden. Og det som Gud gjør nå, skal jeg og du ha tak på. Vi har med oss for det som har skjedd. Sant? Vi har med oss det. Men det står at den som legger hånden på plogen og ser seg tilbake, er ikke skikket for Guds rike, står det. Og det betyr at det blir veldig vanskelig å gå fremover når du hele tiden ser bakover. Det nytter ikke. Du kommer ikke flekken. Og plogen vil bare gå helt sånn. Sant? Gud er en nyskaperens Gud. Vi er skapt. Hans natur er å skape nye ting av ingenting. Det er meg og deg. Vi er jo ikke noe i oss selv her. Men det som Gud har gitt oss, det nye livet, Guds rike på innsiden, det er det som skal fram, dere. Det er det vi skal tak i. Det er det som skal dåne i husene våre. Guds rikes natur. Lovsangen, bønnen, ordet. Det er det som skal være nummer en i våre liv. De enorme løftene. Og så er det nummer to. Du må komme.
Du må komme til ham. Du må komme. Ikke bør, men du må. Du må komme til ham. Han venter. Og du trenger en personlig tid med ham. Skal du få tak på Guds løfter. De enorme løftene. Og skal du komme løs fra deg selv. Du trenger tid med han som skapte deg. Sånn at alt ditt eget mer og mer bare preller av. Og så er det hans rikes kraft som kommer ut. Og det står i Jeremia 29, 12-13 så står det. Når dere kaller på meg og kommer for å be til meg. Vil jeg høre dere? Tror vi på det? Altså, når jeg preker til dere, preker jeg like mye til meg selv, fordi jeg skulle sett så mye mer bønnesvar. Jeg skulle sett, jeg begynner å tenke, nå er det 9 år siden jeg fikk mitt gjennombrudd, og så tenkte jeg, kjære vene Gud, jeg burde jo vært langt oppi der. Har jeg forflyttet meg i det hele tatt? 9 år er lang tid. Men det hjelper ikke å tenke sånn da. For da ser jeg jo tilbake. Og det skulle vi ikke gjøre. Jeg skulle jo drikke det levende vannet. Spise det levende brødet. Det hjelper meg å holde meg på stien. Det hjelper meg enormt. Og du har hørt, det blir sagt, ja, det finnes mer, liksom. Det er blitt en sånn slenguttrykk, sånn, det finnes mer, det finnes mer. Men det er mer! Det er mer! Vi må bare få det inn! Her! Og ned her. Ikke sant? Det er mer! Hvem skal få det mer? Den som vil ha det! Du må jo gripe det da. Du må ville. Du må trenge det. Du må trenge det. Så hvordan ser mitt mer ut dette året? Jo, jeg kjenner at det er en ny sånn her djervhet som har kommet over meg. Det er akkurat som en, noe som har våknet, som har sovet. For jeg skal ha tak på det mer. Jeg er ikke fornøyd med der jeg er nå. Fordi jeg vet, når jeg leser den her, når jeg speiler meg i denne boken, så stemmer det ikke alltid med det som sånn som jeg lever. Men jeg blir ikke fordømt av det. Jeg får bare en enorm lengsel for å se mer. Og bare trenge meg inn på Gud. Hvordan gjør jeg det? Det kommer innifra. Det er bare sånn det kommer innifra. Men må gjøre noe selv. Men bare den sangen i dag, for eksempel, så får jeg sanger som jeg bare kjenner. Jeg spiller mye lovsang. Åh, den der traff meg. Hvorfor traff han meg? Fordi den hellige ånd hadde noe å gi meg gjennom den sangen. Da er jeg umiddelbart, da er det bare bang, da går den. Og den går. Og den går. Og den går hjemme. Og den går høyt. Og jeg er veldig tålmodige naboer. For jeg bor i tomannsbolig. Jeg spiller høyt. Høy bass. Og jeg tenker, nå banker den på. Nei, aldri. Og tror jeg sitter i ro? Nei, jeg går rundt i stuen. Og gauler og synger til denne sangen. For jeg feirer det som han har gjort. Hans løfter feirer jeg i livet mitt. For jeg skal ha tak på noe. Jeg
skal ha tak på noe. Jeg gidder ikke leve et kjedelig kristenliv. Det har gjort alt for lenge før. Det ferdig. Vi ser meg ikke tilbake på det. Det nytt, det som nå. Vi skal ha med dere. Jeg skal ha dere med. Og jeg vet dere på gang, mange av dere. Du vet aldri når Gud kommer, skjønner du. Plutselig så bare han der. Men da må du bare være til stede i kirka, og du må være inn for han. Og så kommer han. Han ser dine bønner, om ikke du sier de høyt, så hører han de. For han kjenner oss ut og inn. Nummer tre. Jeg må være enig med Guds ord. Jeg må være enig med det. Hvordan kan jeg bli enig med ordet da? Ja, det er det bare å fylle seg med det da, igjen og igjen. Men noen ganger, skal jeg si deg, så trenger vi noen radikale møter med han. Så bare oppdager vi plutselig at jeg har egentlig en enorm sult etter det som i denne boken. Men jeg har gått igjennom perioder der det var tungt. Der jeg fikk ikke tak i noe. Det var, hvor skal jeg lese? Det var, Men jeg skal love deg, hver eneste bønn du ber, hvis du ikke gir deg, så får du svar. Men du må ikke gi opp. Så hvis det tørt når du leser Bibelen, og tungt, så sier du det til Herren. Lys opp det ordet her for meg. Sett lys på det. Jeg lover han vil svare deg. Når du kommer framfor hans ansikt med en hunger etter noe du ikke har, så vil han gi det til deg. Det var jo det Jesus åpnet jo veien sant, for oss. Forhenget revnet. Vi har full adgang inn til tronen. Tror du kan høre disse bønnene våre? Røsten i ordet. Har du hørt røsten i ordet? Det en røst som kommer ut av det ordet her, som treffer deg. Røsten hans. Hans stemme. Kommer ut fra det her ordet. Så gi Gud rett i det han sier. Bestem deg for å høre røsten hans. Men det vil ta tid. Det vil ta tiden din. Har du tid da? Har du tid? Har du tid å lese Bibelen? Ja. Har du tid å være med han? Har du tid? Kan du begynne å reflektere over? For det strid på den tiden. Du må ikke tro du får det gratis. Nei. For vi har en fiende. Som var mitt bibelvers i februar. Tyven kommer bare for å stjele og myrde og ødelegge. Ok, hva er det han stjeler? Han stjeler tiden din. Det opplever vi alle. Vi kan bare vifte med hendene alle sammen, for vi bare vet han stjeler tiden vår. Hvem det som har sett stoppet for det? Det deg selv. Det ikke naboen eller foreldrene dine eller ektemaken din. Nei, det du selv som har sett en stopper for det. Du vet, om du bestjelt noe fra personlig, hvis noen tok veska di eller mobilen din, hadde du ikke reagert? Hadde du bare stått liksom, bare ta alt, bare ta det. Jeg trenger det ikke. Det ikke sånn. Men når djevelen kommer og stjeler tiden vår, tiden vi skal i bønn og i ordet, da sover vi. Vi følger ikke med i timen. Før vi merker at, hvorfor sliter jeg med det? Hvorfor det så mye tankekjør? Hvorfor ble jeg sur på den? Hvorfor gikk det ikke sånn? Og du blir utilpass på innsiden.
og urolig, og du kjenner liksom, åh, det så tomt. Det så tomt. Og jeg så sulten. Så da bare, det bare å komme seg tilbake til kilden, bare stjele tilbake tiden som djevelen. For at han må slippe deg umiddelbart, når du bare bestemmer deg, jeg skal ha tid med dette her. For det det som forvandler meg. Det det som gjør en endring i mitt liv. Og jeg hører folk si, ja, men jeg ikke noen leser, for eksempel. Jeg leser veldig lite. Men du kan lese ett bibelvers hver dag. Det klarer du fint. Og kan du bare begynne å følge meg og memorere, så kan du ha ett bibelvers, jeg skal love deg. Hvis du leser det bibelverset en hel måned, da begynner du å forstå hva det bibelverset egentlig handler om. Og så bare setter det seg fast her. Og så vil du bare ha mer av det bibelverset. For det liv for den som finner det, står det. Og helse for hele hans kropp. Om vi visste hvor kraftfullt det her ordet var, da hadde vi gjort mye mer for å få tak på det. Vi i denne verden, og det mange ting som flyr over hodet vårt, tanker og alt mulig greier som bare kommer og stjeler. Men vi trenger å reise oss opp og ta bestemmelser for at jeg skal ha en endring i mitt liv. Fordi jeg ønsker å leve i Guds kraft hver eneste dag. Kan du ta fram det skiltet som jeg var om? Der. Når jeg forberedte meg i natt, det ble sent, men jeg ble ferdig, så var det bare akkurat som jeg bare opplevde at jeg skulle ta fram et sånt skilt, og så det akkurat som Gud sier til dere, stopp opp for mitt ord. Og Gud har stoppet meg mange ganger der han sier, jeg går veldig fort og skal til noe, så sier han, ta det med ro, Tanja, jeg har noe å si. Så bare senker jeg farten, og så bare begynner Gud å tale, så bare hører jeg noe. Tenkte, å, så verdifullt det her var. Men stopp opp. Gjerne noen ganger i løpet av dagen, ha noen ord, Guds ord rundt omkring. Stå stille og les det, mediter på det, om du på jobben, eller om... Stopp. Og et stoppskilt betyr at da må du ikke bevege deg. Da skal du stoppe helt opp. Og så skal du se deg litt rundt, sant, før du kjører videre. For jeg tror at Gud, han vil komme inn med kraft, via sitt ord, så enkelt det dere. Og vi tenker liksom det så komplisert og det så tungt det ordet og sånn, men du kan ta ett ord og så spør du Herren, hva det jeg skal meditere på? Hva det jeg trenger? Så sier han til deg, du trenger å meditere på det og det og det. Så har du kanskje 3-4 bibelvers. Så får du deg en bønnejournal eller en notatbok, og så begynner du å journalføre livet ditt med Gud. Så bare kjenner du at et eller annet nytt som bare satt i gang. I januar så hadde jeg jo, for så mange som Guds løfter i ham har de fått sitt ja. Derfor har de også ved han fått sitt amen. Å starte det nye året med det her, Det var så kraftfullt for meg. Så mange som Guds løfter har de fått sitt ja. Hva det jeg snakker om? Det ikke Guds løfter? De har fått sitt ja. Og likevel så det tregt å få det inn. Det noen som kjenner seg igjen? Selv om jeg i 2015 når jeg begynte å lese, så var det akkurat som lyset falt på ordet, ordene traff meg omtrent hver eneste gang jeg leser.
Så den strømmen har jeg kommet inn I, altså. Det en voldsom strøm. Og det en ting. Men det andre, det å få tak på de kraftfulle løftene, og få de til å fungere, og handle på de, og så skjer det noe. Skjer en endring. I februar så var det tyven, ja, kom bare for å stjele og myrde og ødelegge. Og jeg kommet for dere skal ha liv. Åh, det sånt liv I han. Og ikke bare liv, men overflod av liv har han lovt oss. Vi trenger ikke henge med leppa og være lei oss, altså. For det overflod av liv som han har lovt oss. Og det trenger den verden der ute. Og du trenger dette livet når du skal være der ute. Trenger dette påfyll av dette livet. I mars så var det Jeremia 23-29, og der står det, ikke mitt ord lik en ild? Sier, lik ild, sier Herren. Lik en hammer som knuser fjell. Hvilke fjell han knuser? Det de fjellene som reiser seg opp I ditt liv. Det de tankebygningene, de tingene som du strever med, de fjellene. Og så sier at Guds ord som en ild som knuser disse fjellene. Du vet, når jeg var 8 år, så satt jeg, da satt moren min, hun var nyfrelst, så satt hun og leste Bibelen, hun leste ikke høyt, hun leste inni seg. Og jeg var I rommet med hun, og jeg fikk sånn syndernød når hun leste Bibelen I det rommet. Alt det gale jeg hadde gjort da, de siste årene, for det var ganske mye enn jeg var så ung. Det var mye stjeling og lyging og herring på. Heldigvis. Så tok Herren affære ganske tidlig, uten vet ikke hvor det hadde vært. Jeg fikk sånn syndenhet. Jeg visste ikke hvor jeg skulle gjøre av meg. Jeg var 8 år gammel. Bare fordi hun satt og leste Bibelen I stuen. Og da var det bare å begynne å bekjenne. Det sånn? Det sånn, mamma? Sånn? Ja. Da, så hjalp hun meg å gjøre opp alle mine synder. Det var så sterkt. Jeg så takknemlig for den. Du vet, synd blir åpenbaret når vi sammen med Gud. Plutselig kommer det over deg. Så var det med meg for noen uker siden, så bare... Plutselig så bare... Åh, nei, har jeg virkelig gjort det her? Ah. Uffa meg, altså. Kalle på Olav. Olav. Åh, jeg kjenner på det og det. Og det var som at det gikk fra topp til tå helt igjennom meg. Syndenøden ble stor og fortvilelsen, men før den kom så jeg det ikke klart. Det måtte komme over meg. Jeg satt på bønnerommet mitt, og jeg var ikke I noe spesiell bønn. Jeg bare satt der, og plutselig, og det, jeg visste det var den hellige ånd. Det var ikke til å tvile på. Du vet når Gud taler til deg, hæ? Du kjenner det. Da du liksom, åh, vær meg nådig, Gud. Jeg vet at jeg ufullkommen. Åh, godt å ha en tålmodig mann. Kjære venner. I april da, nei, jeg må si litt mer her. Du vet at... Tyven, ja, kommer bare for å stjele og myrde og ødelegge. Jeg kommer for at det skal liv og overflod. Jeg må bare si noe om hva du fyller deg med. Du blir den du fyller deg med. Og det enormt mye umoral rundt I samfunnet, ute. Altså, vi som har vanlige jobber og på skoler og overalt, og bare på fjernsyn hva som helst. YouTube, det så mye urenhet og så mye umoral. Og det smittsomt. Ja, det ånd I det. Du må ikke tro
at hvis du fyller deg med mye av denne umoralen, at du sitter I glassbur, nei, det vil begynne å påvirke deg. Om det serier på Netflix med umoral, med ekteskapsbrud, eller du ikke gjerne gift, sant? De kanskje bare samboere, det er helt vilt det som skjer der ute nå. Og det influerer kirkene, og vi må være våken. Vi må være våken for våre liv, fordi at vi ikke I glassbur, og det du slipper inn der har ånd I seg. Så jeg tenker det, tenk igjennom, hva er det jeg fyller med meg egentlig? Hva er det jeg bruker tiden min på? Og vi kan be sterkt, vi kan synge og være sammen og alt sånt. Men hvis du mange timer hjemme bare fyller deg med søppel, så det vanskelig å få det gjennombruddet med Gud. Fordi at Gud har kalt oss til å leve et rent og et hellig liv, ubesmittet av denne verden, står det i Bibelen. Og det kan også ha en kamp, skal jeg si deg. For noen ganger så flyr disse tankene over hodet på deg. Og tanker som flyr over hodet på deg ikke synd. Men det når du begynner å gripe fatt I de, og memorere på de, og fylle deg med de, og gå I den retningen, så la oss som Guds menighet stå for en god moral. Samfunnet vårt trenger en god moral. Samfunnet vårt trenger en god moral. Vi vet jo at det bare til å åpne mobilen, så det porno på mobilen. Og vi vet at du blir avhengig av det. Men Gud, hvis du avhengig av det, og Gud, han kan sette deg fri. Ja. Men du må ville. Og kanskje du må kjempe noen uker eller måneder, sånn som jeg har måttet gjort med de tingene som jeg kjente at jeg satt fast I. Sant? Og noen ganger så skjønner du ikke helt at du bundet heller. Du tenker, ja, men jeg bare innom litt. Og. Det så nøye? Det er nøye. Fordi vi ønsker å ha et liv med Gud, ikke sant? Vi ønsker å se hans kraft. Men du kan ikke tjene to herrer. Og det kan være andre ting som du kjenner at du sliter med, og jeg tenker at den beste hjelperen han selv. Det for meg, fordi jeg har sett det mange ganger, jeg bekjenner jo noen ganger så må jeg bekjenne for mennesker, sånn som dere også, sant? Men reisen før jeg kommer til det der, liksom, den har jeg med han, altså. Fordi, og jeg hadde en sak som jeg var så urolig for over måneder nå, og uroen bare steg og ble mer og mer urolig for en sak. Og to ganger så bare møtte Gud meg kraftfullt og ga meg tro, og kraft der og da på at nå, Tanja, skal du få gjennombrudd på det her. To ganger. Fordi det åndsmakter vi snakker om. Det åndsmakter. Som vil prege oss og ta fra oss Guds kraft. Så menigheten blir kraftløs. Men det skal vi ikke ha noe av. For vi skal reise oss I vårt indre liv med Gud og rense bort alt stort og stolt som reiser seg opp mot kunnskapen om han. April. Rop på meg, og det så sterkt. Og jeg skal svare deg. Det var det ordet. Det var I april jeg fikk de to bønnesvarene. Rop på meg, og jeg skal svare deg og fortelle deg store og ufattelige ting du ikke kjenner til. Rop,
sier Herren. Fra ditt innerste. Og du kan rope på møter. Men du, begynner du å rope hjemme, altså. Skal jeg si det, altså. Da begynner åndeverden å bli nervøs. For nå har hun skjønt at her det noen som har forstått noe. De må ta det med hjem. Det nytter ikke bare en gang i uken. Nei. Du må ha det med i hverdagen din og rope på Gud. For en forvandling i livet ditt. I det som plager deg og det som du kjenner. Dette ikke rett. Det feil. Jeg nødt til å gjøre en endring her. Men du klarer det ikke. Du sitter fast. Hvem det som kan hjelpe deg? Gud alene er så kraftfull. Han så kraftfull. Så skal vi også stå sammen med deg i bønn, selvfølgelig. Men det å ta denne bestemmelsen. Det vil leve et rene livet, Herre, med deg. Vi vil ikke ha det smusse. Vi vil ikke ha denne urenheten, denne umoralen som florerer i dette samfunnet. Jeg vil leve for deg, Herre. Jeg vil leve mitt liv, Herre, som kan være et eksempel, Herre. For de rundt meg, Herre. Jeg vil leve et liv, Herre, som gjør, Herre, at andre ser at det håp, Herre, å bli løst og bli fri, Herre. Jeg vil leve for deg, Herre. Jeg vil være et eksempel i min slekt, i min familie, Herre. På min jobb, far. På min skole, Herre. Jeg vil være et eksempel for deg, Herre. Åh, takk for du vil hjelpe oss, Herre. Du vil hjelpe oss, Herre. Ikke noe annet du vil, Herre. Og jeg vet at du vet, frukten i livet mitt for god til at jeg kan slutte å memorere på bibelvers. Hørte du den setningen? Den for god. Ja, jeg vil at du skal få tak i det her, skjønner du. Derfor det bare dåne på. Den for god. Hvem vil ikke ha det som godt? Vi vil ha det alle. Så vil vi gi det videre. Jeg kan ikke la det være. Jeg håper at jeg kan inspirere deg til hunger. Etter mer av han. Hans ord. Vi skal reise oss opp. Jeg skal be for deg hvis lovsangerne kommer opp. At du skal få en ny djervhet i dette med bønn og bønnesvar. At du skal forstå eller få et eller annet, hvis jeg ikke skal legge hendene på noe, men du skal be utover forsamlingen at du skal virkelig få dine svar, altså. Og det noe djervt som skal komme over deg. Sånn som hun enken som ikke ga seg, men den dommeren som hun plaget igjen og igjen og igjen. Hun ga seg ikke. Vi gir opp for lett. Skal vi ta tak i denne ånden av djervhet? Og bestemme oss for yes. Skal se noe mer enn det jeg ser i dag. Vil Herre at du beveger mitt liv for deg. Og sett fingeren på ting som jeg må endre i mitt liv. Renselse. Umoral må bort. Tjene Gud. Gud alene tjener vi. Dere kan begynne å spille litt. Jesus lærte oss å be. Slik at vi alltid skulle be og ikke bli trette. Med ny utholdenhet og tro på bønnesvar. Slik enken som ikke ga seg før hun fikk sin rett. Skulle ikke Gud hjelpe sine utvalgte til sin rett? De som roper på han. Dag og natt. Så kanskje vi må våkne, holde oss litt våken om kvelden og om morgenen.
rope på ham. Jeg takker deg, Herre, for at du gir den trøtte kraft, Herre. På den som ingen krefter har, Herre. Den gir du stor, stor styrke. Og gutter kan bli trette og utmattet. Unge menn kan snuble. Men de som venter på Herren får ny kraft. De løfter vingene som ørnen. De går og blir ikke trette. De blir ikke utmattet. Jeg ventet, ja, jeg ventet på Herren. Da bøyde han seg til meg og hørte mitt rop. Hørte mitt rop. Hvilket rop er det som kommer fra deg? Hvilket rop har du i ditt indre? Du kan gjerne bruke noen dager på å tenke på det. Hva er det? Hva er det som uroer meg? Hvilket rop er det? Hva er det for meg? Å bruke tid med Gud. Og så vil han sette ting på plass for deg. Han er så god på det. Få opp den siste bildet der, så jeg skal avslutte nå. Hold på litt for lenge. Om stigene. Jeg synes den her er så god. Du vet, vi trenger ikke ta disse byksene, for da kommer vi ingen vei. La oss begynne med de små stegene. Noe så enkelt som å memorere på et bibelvers i måneden. Og spørre Herren, hvilket bibelvers er det for meg personlig denne måneden? Hva er det, Gud, du ønsker skal fordype meg? Så leser du jo vanlig også, men det er så dyrtbart. Da opphøyer du han. Se, jeg ser jo, gjør noe nytt. Spirer det fram. Merker dere ikke? Legge veier i ødemarken. Herre, takk for du er her i dag. Takk for du har hørt ordene, Herre, talt ut, Herre, og ditt ord, Herre. Alt, Herre, som har skjedd i dag, Herre, vi bare ber, Herre, om at din ånd kommer og veileder oss, Herre. Hver eneste en av oss, Herre, på en vidunderlig måte, Herre. Sånn at vi bare, det er ikke noe annet vi vil enn å være med deg, Herre. For du er så god, Herre. Du er så tålmodig med oss, Herre. Jeg ber om at du får din vei med oss, Herre. Jeg ber om at du får ditt verk igjennom i våre liv, Herre. Og jeg ber og takker deg for at din varsomme ånd, Herre, peker på ting, Herre, som bryter oss ned, Herre, som vi holder på med, Herre. Som ødelegger vårt indre, Herre. All umoral, alt søppel, Herre. Og ber, Herre, om at din ånd, Herre, bare virker på oss, Herre. Til å bare ville å gjøre det som du vil, Herre. Vi trenger igjennom, Herre. Og vi vet at ordet knuser disse fjellene, Herre. Som reiser seg opp, Herre. Som en hammer, som en ild, Herre. Så er ordet, Herre, som knuser fjellene i våre liv, Herre. Vi ber, Herre, om håp, Herre, til oss alle, Herre. Midt i håpløshet, Herre. Hvor vi kan kjenne oss så maktesløse, Herre. Og fyll av skyld og synd, Herre. Men du, Herre, døde for alt, Herre. Og du bare sier, kom. Kom med alt søppelet. Kom med all umoral. Kom med alt pornoen. Kom med alt til meg. Og jeg bare sletter det ut. Du har vasket hvit i snø. Ren innenfor mitt ansikt.
Du kan bare legge fra deg alt ved korset. Og du behøver ikke å ta det med deg videre. Og Herren er den som du skal se opp til og være ledet av. Dag og natt, Herre. Dag og natt. Vi takker deg, Jesus. Takker deg for ditt folk, Herre. Takk for ditt folk reiser seg, Herre. Å, Herre, ditt folk reiser seg, Herre. Reiser seg, Herre. Å, Herre. Å, ny djervet, Jesus. I bønnelivet, Herre. Ny djervet ved din ånd, Herre. La det komme over oss, Herre. Vi ber, Jesus. La det komme, Herre. Strømmer, Herre, over våre liv, Herre. Halleluja, Herre. Jesus. Gjør ditt verk, Herre. I oss, Herre. Fullfør ditt verk i oss, Herre. I oss alle, Herre. Dag for dag, Herre. Dag for dag, Herre.